같아. 어이. 어, 내가 뭐! To landslagsspillere i håndball til å spille FIFA. I dag skal Nora Mørk og Stine Oftedal bli utfordret av gaminglegendene Rob Desør og Anders Solum. Men siden lagene litt ulike i ferdigheter, så kommer Rob og Anders til å få noen ulemper underveis. I første runde så skal lagene spille en vanlig match for å se hvordan ståa I runde nummer to så skal Rob og Anders lage en fruktsalat samtidig som de spiller. Og I tredje og siste runde så skal en av guttene bruke promillebriller mens den andre har på seg votter. Mitt navn Agnete Huseby, og jeg skal lede dere gjennom denne spennende kampen. Hvordan stemningen I studio, Rob? Altså, som FIFA Pro så håper jeg på at det skal bli en rolig seier, I hvert fall første omgang. Eller hva? Det blir total knusing. Dere klare for det, eller? Vi tør egentlig ikke å være kokke eller noe. Nei, vi vil gjerne kjøre litt trash talk, men jeg tror det ikke vits, liksom. Ja, vi får se. Ja, ønsker oss lykke til, da. Ja. Lykke til. Takk. Da vi I gang. Kampen I gang. Hvor vi igjen? Ja, her ser vi de nærmer seg mål. Anders, her kommer headinga. Ute! Og det ble ikke mål denne gangen. Nei, det ble ikke det. Ja, det meg. Nei. Nå nærmer det seg mål her. Å, herregud! Det jo litt forskjell på lagene her. Jeg vet jo at disse jentene de har ikke spilt FIFA før. Før dere spør, så kan jeg også si at jeg har ikke spilt alt for mye FIFA selv. Men det ekstremt spennende å se på dette her, altså. Åh! Løp! Rolig fram nå, Anders. Altså, jeg kan jo si at jeg tror at Rob og Anders kommer til å ta første seieren. De har jo tross alt spilt en del FIFA før. Kjør! Null til pause. Men null til pause. Oi, nå går vi over på andre banehalvdel. Det var nære. Nå skal jeg ikke si at jeg hadde gjort det bedre, men det må jo skje noe snart. Kampen ferdig, og det ble 0-0. Og det ble straffe, ikke sant? Da får vi se hva det blir. Og det mål! Endelig! Og det mål igjen! Jeg trodde ikke jeg skulle bli så engasjert I FIFA, men det her ekstremt spennende. Vrid! Ja da! Det må bli mål. Blir det det? Nei, det ble det ikke. Da har vi en vinner. Eller det ikke det? Kødda, lurte dere. De har flere baller igjen. Det var et triks for å få dere til å bli engasjerte. Vi kjører på. Det mål? Det mål. Veldig bra, jenter. Åh, kan det bli mål igjen, da? Seriøs. Guttene har enda ikke bommet på én straffe. Tappte vi nå? Men, ja, du vet. Og de feirer. Oh, ja, de vinnere. De vinnere! Vi har vinnere. Helt fantastisk. Første kamp altså ferdig, og stillingen ble slik at guttene vant 1-0 på straffekonk. Det vil si at guttene nå leder 1-0 mot jentene totalt I disse tre kampene. Da vi klare for kamp nummer to. I denne runden skal Rob og Anders lage fruktsalat samtidig som de spiller kampen. De skal altså bytte på hvert minutt for hvem som spiller og hvem som kutter. Hvis ikke all frukten kuttet opp innen runden ferdig, så får guttene et minuspoeng, altså de mister et mål. Starter! Vi I gang. Nå må jeg bare drippe. Anders gang må kutte frukt. De må jo bytte på dette her også. Kjør! Og så bytter de på. Man ser jo at Rob har kuttet bananen før. Nei! Ja! Har du offside? Ja! Nei! Vi ser at Juventus på vei mot mål. Det noen som har spilt FIFA før, for å si det sånn. Ut! Bra! Ja! Var det der mål? Det mål! Holdt jeg på å skrike ja, men jeg ikke partisk I denne kampen. Jeg heier på begge parter. Ja. Oi! Var det mål? Så dere innlegget på hodet! Det mål på jentene! Det 1-1. Det mulig dette her?
her er så spennende. Det er som å se på Norge mot Bars. Nei, nå skal ikke jeg ta noen fotballreferanser, men det er så spennende, altså. Bananene blir kuttet opp raskere og raskere. Men fort, hallo, hallo! Hallo. Spille. Vi kutter samtidig her. Etter andre runde så ser vi da at det egentlig ble likt antall mål, men siden gutten ikke klarte å kutte opp all frukten, så får de et minusmål. Altså det vil si at jentene vant denne runden. Hvordan er ikke det her godkjent? Hvordan er ikke det her godkjent? It's rigged! Da er det siste og avgjørende runde, og Anders og Rob skal ha på seg promillebriller og votter, og de skal da bytte halvveis i kampen. Ser du ingenting? Nei, bare senteret. Er det jeg som går? Ja. Det her er en veldig spennende kamp. Som vanlig, det er alltid spennende. Og Barcelona har ballen. Kan de klare det? Er det... Åja, se der. Første runde er unnagjort. Hvis jeg klarer å forstå riktig. Så han fikk jo en lite sammen nå bare. Men altså, man ser jo ingenting uansett. Se på det her, liksom. Oi. Da bytter da Anders og Rob maske og handsker. Så får vi se da, hvordan de klarer det motsatt. Blir det mål, eller blir det ikke det? Så det fint da! Var det noen som så det? What? Nei! Nydelig, Anders. Bra! Kom ut, kom ut! Bra. Fortsatt like spennende. Oi. Oi, hva skjedde der? Er kampen ferdig? Er det kampen ferdig? Oi, nå er det straffekonk. Det blir da straffekonk for å avgjøre hvem som vinner denne omgangen. Det er Rob som skal skyte. Jeg kommer til å guide deg gjennom her. Ja, forstår du ikke! Hæ? Klarte han å score med votter? Nå ser vi at jentene ikke klarte den heller. Det er en bom og en treff. Du er legende, Anders. Kjør! Ja! Der bomma de. Det er bra, holdt jeg på å si. Jeg mener det var dumt for dem. Jentene har fortsatt ikke fått inn et mål. Nei. Da gjenstår det å se hvordan det skjer med guttene nå. Det er mål! Kom igjen, Nora. Det ser ikke bra ut for henne, det her, altså. Åh, oh, jeg skjøyte til siden, men det var akkurat det jeg synes, da. Da går vi på skru. Ok, Anders, er det der nå? Ja! Ja, men de har fortsatt sjans, jentene, altså. Er det jeg tenker? Oi! Jeg holdt den. Ok, men nå skjønte jeg det så bra, det bare tok fire skudd, da. Ja. Det er en motsatt strategi! Jack! Ja! Nei! Det må bli mål. Blir det det? Nei. Ja! Okay, da har vi en vinner. Selv om jeg hadde en liten knapp på jentene, så var det altså guttene som vant denne siste kampen, og da vant totalt disse tre matchene. Jeg er jo da litt stolt av at jeg klarte å gjøre dette her tross sine utfordringer, men jeg synes jo alle sammen har vært veldig flinke. Hva slags utfordringer vil du se her på kanalen? Kommenter under, og så kan du ha muligheten til å vinne et gavekort på Rema 1000 til 500 kroner. Det er ganske mye gratis mat. Lik videoen om du har lyst til å se meg i flere videoer her på kanalen. Jeg kommer til å like den selv. Over og ut her fra studio. Er du fornøyd? Skuffa ved straffekonkene, det må jeg si. Men vi er ekstremt fornøyde med å score. Ja, vi har scoret. Ja. Og det er et mål vi noen gang har gjort. Ja. Og det er 0-0 vi startet med, det er også... Jeg vil si totalt sett så har dere kommet best ut på. Mener du det? Ja, mener det. Dere hadde ballen mest.